Høsten her, og det mange ting som må gjøres før vinteren setter inn. Deriblant veden. Det må i hus, og det jo for så vidt greit. Jeg kappet denne veden i fjor. Da brukte jeg en vedmaskin, og kappet den i 30 cm lengde. Det var den korteste lengden den vedmaskinen tillot. Og da lurer du sikkert på hvorfor skal jeg ha den kortere? Jo, for min ovn fra 50-tallet. Den har et brennkammer som tillater kubber på 15 cm. Jeg kan selvfølgelig brenne veden stående, men den brenner veldig dårlig da. Så jeg må nok kappe den 15 cm. Så jeg pakket denne veden i sekka. Ideelt sett skulle jeg brukt IBC-grinne, men det hadde jeg ikke. Så det som saken nå at jeg må rett og slett ta ut hver og en kubbe fra sekkene og kappe dem. Og jeg begynte i dag. Og som vi ser her, så har jeg allerede fått en trillbår ut av det her. Men det også bare en trillbår. Denne saga her lunefull. Den veldig lunefull, som du kan se. Det som skjer at en bit av en vedkubbe blir tatt med av sagbladet. Så stopper den inn i det sikkerhetsdekselet. Da det bom stopp, og det her skjer. Det tredje gangen på noen år det har skjedd det her. Og hver gang må jeg bytte blad. Jeg tar ikke sjansen på å bruke den saga lenger. Den livsfarlig. Så jeg skal heller ta og lage en jigg for å kappe masse kubber i ett sveip. Det høres kanskje tungvint ut, og ja, det det, men sånn det med ved. Og når man ikke bemidler for å kjøpe masse utstyr, så må man gjøre det beste ut av det. Så jeg får bare bruke det jeg har. Så vi hiver oss det. Come on and set
twist up in your side. You know I'm already with you. Treat me right. No, I'm as steady as a shaking light. You know it's real. You know it's real. Can see the bright from the sky in the morning light. Jo da, det her fungerte overraskende bra. Men det er noen justeringer å gjøre. På denne siden som er kuttesiden, så ser vi her at jeg har vært uheldig og skorret i det bordet. Der tror jeg vi lager ei rød linje som går bortover, som markerer hvor kuttelinja er. I tillegg legger jeg et par lekter her, slik at man får veden litt opp, og at man ikke er uheldig å kutte i. Klart, den her, den går an å bytte, så det er ingen problem. Men det er litt dumt hvis man kapper av her. Og jeg har jo kappet nesten halvveis gjennom, så det var jo en bommert. Her kunne jeg tenkt meg å lage en luka, slik at veden ikke detter ut denne veien. For det er mye greiere å hive veden rett i trillbåra enn å plukke den opp fra bakken. Som vi ser her, så ble det ganske stor åpning. Og der kan nok veden dette ut, og det gjør den. Så det jeg skulle ha gjort egentlig, å ikke kutte hele her, men heller kutte herifra og oppover, slik at man hadde en bit stående her. Men det går an å sette inn i ettertid, bare skru den fast til den her. Det fine med denne kassen er at den kan tas bort. Og så kan du legge vedstrangene i her, og så kan du kappe dem i ønsket lengde. Her cirka 30 cm, og her cirka 30 cm. Så det er en sånn multi-jigg det her. Så kan du legge så mange vedstranger du klarer oppi her, helt til toppen. Det kan være greit å legge et lodd over, et tau med et lodd i en. For som dere så vil de her kubbene, de vil fare av gårde. Så det kunne jo vært en idé å lage et lokk oppå med ei slire oppi. Men det tror jeg ikke jeg orsker å gjøre. Må jo ha litt spenning. Gjeft det her. Bord, krakk. Alt er jo lagt til rette for en god pause når du har holdt på en stund. Så det her vil jeg kalle den for en
95% suksess. En luke her, opp en liten markør på siden her, opp med en liten dekk her, så blir det nok ganske så bra. Så jeg håper jo det at denne videoen har vært til hjelp for noen. Og om du likte det du så, og har lyst til å se mer videoer herifra, er det bare å abonnere, trykk gjerne liker, og legg gjerne igjen en kommentar. Takk for at du så på.